Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
das Ungewöhnliche! Ich weiß, dass Sie hier irgendwo sind, Babdu! Ich weiß, dass Sie hier irgendwo sind! Thank you.
Wir müssen sie finden! Geduld, Leute! Arbeit! Arbeit! Alles normal? Die zittern jetzt durch. Jeg trengte den her. Nydelig. Thank you.
Eigentlich gehört er in eine Zelle. In deinem Kopf stimmt irgendwas nicht. Er hat doch nicht alle Tassen im Schrank. Verstanden! Verstanden!
Större än jag trodde. Bitte!
Unsere Patrouille wurde angegriffen! Schickt Verstärkung zu unserer Position! Anfrage erhalten. Seht ihr was? Jeg tog frem munisjon. Dranbleiben! Sie sind da drin!
ist der Hauptmann. Er tobt mal wieder. Her i nærheten.
gesehen haben. Irgendwas? Du siehst besser. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Det klar. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vent! Jeg leter fortsatt! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Der feind ist direkt da drüben. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Vi tar meg an kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Come on.
Rakete ist unterwegs! Da! Da! Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over bua. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det ingen kommando. Det datteren min. Meine Tochter! Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Thank you.
Ah!